vel ikke snakke om vanlig smøring kanskje, men det er jo litt annet underlag for disse gutta enn hva de er vant til. Ja da, det det vi ser at de har forskjellig skotøy fra to forskjellige leverandører, men skia de bruker helt lik det de har fått utdelt av arrangøren her. De går på rulleski med de aller letteste, raskeste hjula med minst rullemotstand. Fordi det forventet at dette skal være ganske tregt og mye friksjon I det her gummidekket. Det andre trønder på tribunen også, Anne Rimen. Jeg har funnet en gammel langrennsstjerne, jeg vet du. Oddvar Brå, hva tenker du om den duellen vi skal se her nå? Det her tror jeg blir ganske åpent da. Peter vil jo antageligvis legge seg bak, tror jeg, og prøve litt på slutten, men ettersom jeg har forstått nå, så da Peter ganske stinn av trening, kjent fra Sognefjellet med helikopter nå, og jeg tror det var en deal at han måtte gå to skiøkte I dag, jeg vet ikke om han har gjort det, men, så, men ok, han har en vinnerskalle, så vi får se. Blir det en spurtuell her, tror du? Det blir det, det ganske sikkert, ja. Ja, vi får vente og se. Markus Hellner. Begge to jo født I 1986, like gamle. Slå igjennom I 2008 på hjemmebane I verdenscup I Gjellivare, da Petter ble nummer tre. Og Petter han var allerede da godt I gang, vant jo dobbelt NM-gull I 2006 uten å komme seg til vinter-OL. Skal vi tro at det blir en kamp helt til de siste 100 meterne? Ja, det får vi se. Jeg tror nok kanskje Petter litt redd for at Markus skal gå fra start. Petter måtte ha to uker ekstra på å fordøye VM-et sitt og har kommet litt sent I gang. Kjem fra, som Oddvar var inn på, rett fra Sognefjellet etter hard intervalløkt så sent som I dag tidlig. Men han slipper jo ikke en rygg frivillig, den mannen der. Han gjør ikke det, og Markus Hellner har jo også selvfølgelig ikke ligget helt på landsiden I sommer. Nei, han har definitivt ikke det. Markus droppet jo ut av verdenscupavslutningen etter Stockholm og var sliten og litt frustrert etter VM og startet nok på atskillig tidligere enn det Peter gjorde nå I vår. Skal de frem her og passere for første gang? Det altså cirka fire runder som skal gås, 1609 meter, og med Markus Hellner I tet foran Petter Northug. Går det I noe som kan være en mellomting mellom bane 1 og 2, det vel greit å ikke holde seg helt inne ved lista I svingen? Ja, det blir jo litt belastende på yttersiden for en sånn litt ekkel svingteknikk. De kan jo ikke ha krysstak som I skjøyta, så det blir litt sånn merkelig svinger, men de går det vi kaller for dobbeldans på langsiden her da. Hvordan synes du det ser ut? Det ser bra ut for begge to, synes jeg. Det litt sånn urytmisk, det svinggåing. Det tydelig at de ikke har øvd alt for mye på, men det skal de heller ikke gjøre da. Det snakkes om et revansjeoppgjør under DN-gallan I Stockholm I slutten av juli. Vi får se om det blir behov for et revansjeoppgjør, men her det altså helt likt ut på den andre oppløpssiden da. Petter Northug foran nå, og passerer to runder igjen. En meter foran Markus Hellner. Det en posisjon som han normalt ikke inntar når han har langrennsski på beina. Ja, da Petter sliten, og når Markus slipper den forbi, så bremser han. Det bare kosing her. Slik det ofte har vært I langrennsspor også. Petter har jo en utrolig lang merittliste. 9 verdenscup-seire har han. Vant jo også da totalcupen I 2009, I tillegg til mange VM-gull og et par OL-gull. To meget meriterte idrettsutøvere dette. Sikkert artig for Usain Bolt å titte på. Sitter kanskje under tribunen og ser nå. Ja, da, den har monitoret på oppvarmingsbanen til løperen, så han ser nok på, men jeg tror ikke han skjønner hva det for noe. Ikke vært mange skiløp på Jamaica. Frem til siste passering. Det skal ringes for Markus Hellner og Petter Northug. Og jubelen den følger Markus og Petter hele veien rundt. 3.03 passerer de 1200 meter på. Ja, det høyst moderat fart. Da. Vi har spekulert litt om det går fortere å sprenge enn å gå på rulleski. Men den farten de har lagt opp til I dag, så
så går det atskillig fortere med piggsko enn med rulleski. Ja, vi kan jo bare minne om at verdensrekorden til Helse Mehysham El Gros, den på 3.43. Her Petter Northug forbi Markus Hellner, som ikke har tenkt å gi seg nede I svingen. Det 200 meter igjen I denne duellen, og Markus I ytterspor. Petter staker energisk og holder Markus Hellner bak seg ut. Det 100 meter igjen. Det kan gå mot en ny seier til Petter Northug. Det har vært mange av de, for Markus Hellner greier ikke å svare. Og Petter Northug vinner på 3, på 4 blank. 4.07. Og en ny triumf midt I en hardtreningsperiode for Petter Northug. Han vil aldri tape en duell frivillig, og da går det sånn som det gjorde. Taktisk klokt valg på bortre langsida. Kom så opp I teten der og gjennom svingen og inn til mål, så hadde Petter full kontroll. Ja, betyr det noe sånn rent mentalt etter å ha vunnet denne konkurransen også? Det betyr alltid noe å slå svenska. Ja, det så godt å se Harald Tingnes med sitt rasta hår. Håret til Petter Northug og Markus Hellner, det ser helt vanlig ut heldigvis. Markus, du får ta på deg det headsetet der. Hjertelig velkommen begge to. Det godt å se dere på sommerstid. Ja, takk. Hvordan står det til etter 4 runder på Bislett? Nei, det var tyngre enn jeg hadde trodd. Altså. Dekket så mjukt, så du får ikke den farten på rullesiden du skal ønske. Så det var skikkelig tøft å gå her. Ja, som Vebjørn Rodal sa, det gikk saktere med dere enn det ville gjort med piggsko, men det kanskje en diskusjon dere kan ta med Rodal senere. Ja, de får ta det på baksida her etterpå. Det bittert å bli slått av Petter Northug, Markus, selv om det på rulleski I juni? Ja, jeg tenkte innfør det her at det ikke så noga, men når man vel får på seg nummerlappen og det blir tävling, da vekser hornen, så det alltid bittert å få stryka Petter. Ja, og se på fliret hans, det tydelig at han også liker å slå deg på sommerstid. Dere får kommentere. Nei, det var tøft. Vi visste at det kom til å bli kjørt på siste runden, og jeg kom meg foran Markus der I svingen, så jeg var stiv, men jeg klarer å holde unna. Og hva tenkte du da, Markus? Ja, nei, jeg var vel beredd på at han skulle forsøke å gjøre noe der. Jeg tenkte at jeg kanskje kan gå om han I kurven, men det gikk ikke. Men dere, I dag så må vi vel egentlig si at det handler om sprint og 200 meter. Vi vet at du har et veldig sterkt forhold til Bolt, Petter. Hva ditt, Markus? Ja, jeg litt imponert av han. Han sett å forholde seg til sporten og så der. Han veldig avslappnet og ja, en fantastisk idrettsmann, så godt. Hvordan var det å møte han, endelig? Det var stort. Det alltid artig å få møte sånne som du ser opp til. Og som Markus sier, Bolt en stor idrettsutøver. Og I tillegg så han en showman, så jeg gleder meg skikkelig til å se 100 meter I dag. Ja, dere har litt felles der, Petter. Ja, jeg kjenner meg litt igjen av og til når han vinner. Han viser en glede på sin måte og gjør. Ja, han kan finne på ting som folk ikke har forventet. Men selv idrettsfolk som dere, blir dere imponert og starstruck av en som Usain Bolt? Ja, det kjenner jeg. Jeg treffet ham på lunsjen idag. Ja, som sagt, når man ser en person så mycket på TV och när man satt ju och rös när han tog OS-gulden. Så att det är klart att man blir... Ja, det är en speciell grej att träffa han. Och Petter, nu har du varit på träningsläger en stund. Hur kändes det ut nu på sommaren för dig? Vi får ju spöra om det till slut. Jo, nej, det var väldigt tungt att gå I dag. Så det är gott att vara igång. Jag har haft 4 fina dagar på Sognefjellet och gott att vara igång med säsongen igen. Och ska göra en bra jobb I sommarhöst för att klara ägna Markus I vinter. Och nu ska ni ta plats på läktaren eller tribunen för att se på? Vi ska följa med på resten av dekan. Jag hoppas dere får det veldig, veldig hyggelig. Takk for det. Kos dere masse.